Hjertelig varmt velkommen skal du være til studio direkte her i kveld på Visjon Norge på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi er på lufta 24 timer i døgnet med de fantastiske gode nyhetene. Og det som er en av våre bein som vi står på, det er jo nødhjelp og misjon. Og i dag så har vi fokus på Albania, hvor vi har arbeidet i mange og lenge før vi startet da med TV Visjon Norge. Og det er fantastisk. Vi får besøk av misjonær Unni Thorsen etter hvert også. Og vi har flere gjester med oss her i kveld. Vi skal snakke om da Bibelen, for det er Bibelselskapet, det feirer jo 200 år i år. Så derfor kommer da Henrik Stensrud, bli med oss her i programmet, og også da Hanne Krogh, som da har da konsert for da Bibelselskapet. Og hvis du følger med i Oslo, så ser du jo bussene som da er fulle av reklame nettopp i forbindelse med feiringen av 200-årsjubileet for da Bibelen. Og da har vi også da en innsamling som vi setter i gang i dag, som vi går en par uker nå, og hvor vi fokuserer da på Albania, og da også selvfølgelig misjon og nødhjelp som vi holder på med hele tiden. Ja, det var det vi har på hjertet. Guds ord, vet du, det er godt at denne Bibelen her, det er mer enn en roman, men Bibelen er jo kalt da for bøkenes bok. Og det vi tror er jo selvfølgelig at dette er da Guds ord. Og i Johannes, det evangeliet, det første kapittel, så står det det at i begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud, alt er blitt til ved ham, og uten ham er ikke noe blitt til av alt som er blitt til. I ham var liv, og livet var menneskenes lys, og lyset skinner i mørket, og mørket tok ikke imot det. Det sto frem en mann utsendt av Gud, hans navn var Johannes. Han kom for å vitne, han skulle vitne om lyset, for at alle skulle komme til tro ved ham. Han var ikke lyset, men han skulle vitne om lyset. Det sanne lys som opplyser hvert menneske, var i ferd med å komme til verden. Og det er definisjonen. Hvem er egentlig Bibelen, Guds ord? Jo, det er Jesus, Guds sønn. Han var hos Gud, og så kom han fra Gud. Altså, det var ordet. Ordet ble kjød, ble inkarnert i Marias mors liv, og ble født. Han er da logos. Det greske ordet for ordet, det er logos. Og rema, så Jesus Kristus, han er da Guds ord. Og som det står at den hele skrift er innblest av Gud, står det i da 2. Timotius brev, det tredje kapittel, så står det hele skriften er innåndet av Gud og nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet, for at Guds menneske kan være fullkommen satt i stand til all god gjerning. Og den første boken som folk lærte å lese her i Norge, det var jo da Bibelen. Og man hadde jo den danske Bibelen, den første Bibelen ble jo trykket allerede av Gutenberg, vet du, som trykte den første Bibelen da i 1455. Så Bibelen har betydd veldig mye, selvfølgelig for Norge, hele vår historie, hele den vestlige verdens historie. Og Bibelen er jo også den mest solgte boken da i verden. Og det er derfor også Guds ord, som det står i Hebreerbrevet her, i det fjerde kapittel, vers 12, så står det om at for Guds ord er levende og virksom og skarpere enn noe tveget sverd. Det trenger igjennom helt til det kløver sjel, ånd, ledd og marg,
og dømmer hjertets skjulte tanker og råd. Og ingen skapning skjult for ham, alt nakt og bart for hans øyne, som vi skal stå til regnskap for. Så Bibelen, det mer enn en eventyrbok, eller en historiebok, eller en roman. Det en bok som du ikke blir ferdig med. Den består av 66 bøker. Og som min gode venn, når han ute og reiser, så sier han, ja, jeg har med meg de 66 bøkene. Og da lurer jo folk på hva Arne har med seg da i kofferten, 66 bøker. Men det faktisk sånn at det 66 bøker, og det forskjellige da som har skrevet Bibelen, men alle ble drevet da av den hellige ånd. Så vi ser at det som skapte hele universet, det var jo at Gud talte. Og hva talte han? Jo, selvfølgelig sitt ord. Så derfor vi også opptatt her på Visjon Norge, at vi oppfordrer folk til å kjøpe Bibler og til å lese Bibelen hver dag. Det til inspirasjon. Hjertelig velkommen her. Vi har Bibelen, og da den 200 år her i fokus. Og med meg her i studio så har jeg Hanne Krog. Velkommen skal du være, Hanne. Tusen takk. Og Henrik, velkommen til deg, Stensrud, som nestleder i styret i Bibelselskapet. Ja, dere slår skikkelig på stortromma nå med reklame da Bibelen for alle på alle busser i Oslo og bibelsitater. Så kan du fortelle litt om feiringen da? Ja, det jo ikke hver dag man 200 år, så det synes vi at vi burde feire. Ja. Og helst feire med å se fremover enn å se bakover. Ja. Men vi representerer jo en bok som har formet kulturen vår, og det synes vi det verdt å feire når vi har vært på banen i 200 år i Norge. Mm-hmm. Ja. Og Hanne Krog, hvor kommer du inn hen her? Nei, det kan du spørre om. Altså, jeg synes det var ærefullt å bli spurt om å ta det oppdraget som var mitt, nemlig å ha ansvaret for den store festforestillingen som skal være i Oslo Konserthus, som i utgangspunktet musikk, og som vi ble raskt enige om, Bibelselskapet og jeg, at det skulle være musikk som har sitt utspring i tekster fra Bibelen. Ja. Og det jo så mye å ta av, ikke sant? Det jo bare et hav. Problemet jo nesten å begrense det, men jeg synes jo det som sagt, ærefullt og utfordrende og uendelig morsomt å jobbe med. Og jeg synes jo at Bibelselskapet, de har jo vært så modige. De har turt å gå utenfor det man kanskje, som du sier, det er tydelig på deg at forventningen helt annerledes enn at det Hanne Krog som skal få ansvar for bibelforestilling, eller at de skal ha Bibel og babbel på latter, for eksempel. Jeg synes dere har vært utrolig modige, og jeg har følt veldig at dere har gitt de involverte så frie tøyler. Mm-hmm. Og det nettopp det som Henrik snakker om, at det skal være Bibelen for alle, jeg også har tatt utgangspunkt i. Ja. For min drøm med denne forestillingen at når folk går hjem derfra, så løper de til hylla si, og så tar de ut Bibelen og sier, jeg nødt til å lese mer i den. Mm-hmm. Fordi det ønskemålet jo at det skal vise hvor relevant Bibelen både om du regner deg som troende eller ikke regner deg som troende. Så jeg har tatt utgangspunkt i Jens Bjørnebos ord. Han var vel i hvert fall til store deler av livet sitt selverklært ateist. Men han sa at bibelhistorie ikke undervisning i religion, det undervisning i poesi. Mm. Og det jeg så enig i. Det hele vår poetiske grunnmur. Og selv de årene av livet mitt da jeg trodde jeg var ateist, så underviste jeg, eller lærte jeg min sønn opp i kristentro. Ja. For jeg mener at hvis ikke norske barn kan sin bibelhistorie, så fratar vi dem muligheten til å forstå så uendelig mye av det som vår felles kultur, vår felles poesi, vår felles musikk, all annen litteratur egentlig, som så mye bygger på bibelske metaforer. Ja. Og det går jo rett inn i visjonen vår også, som å åpne Bibelen for alle, med å tilrettelegge for nysgjerrighet, og tilrettelegge for på en måte
det å åpne boken og la den få lov å tale til oss på en måte, og litt av jubileets intensjon er at nå må vi være, vi må være synlige. Ja. Og dette med buss- og trikkereklamer og sånt nå er jo for så vidt litt kontroversielt, men vi ønsket å på en måte gi et synlig uttrykk i først og fremst Oslo by, og at du sånn sett denne helgen ikke helt kan gå og være uten at du ser at det er både aktiviteter og landemerker som har med Bibelen å gjøre. Mm. Men Oslo konserthus, det er jo lite. Jeg mener, det kommer vel til å bli sprengfullt. Det burde det bli. For det er altså en del sanger. Kan jeg få lov å fortelle litt? Ja, det er mye annet dere kan snakke om, men jeg er så veldig entusiastisk. Bare fortell. For der kommer det første. Den første jeg ringte til var Ole Paus. Ja. Fordi han har den vidunderlige evnen til å fortelle oss ting vi har hørt før, som om vi aldri har hørt det før. Mm. Han har en evne til å åpne øynene våre og ørene våre og si, oi, det er det det handler om. Mm. Så han sa heldigvis ja, og så er jo noe av tanken, jeg, også fra Bibelselskapets side, at det skal vises mangfold. Da. Mm. Så jeg har tatt med meg Helene Bøksle, eventyrprinsessen Helene Bøksle, og alt det hun kan av både folketoner og andre ting. Mm. Marianne Antonsen, som er Norges soul-dronning, og jeg sier ingen norske kvinner jeg vet om kan synge gospel som Marianne Antonsen, og det må jo med i en forestilling som dette. Mm. Og Thomas Ruud er med, som er den største kanskje operatenoren Norge har i dag. Så her får du Tata, du får Jesus Joy av Bach, vet du, du får Joyful, som kommer ut fra Beethovens gledesymfoni, kjenner den? Ja. Joyful, joyful, og ja, jeg må jo selvfølgelig si, gospelkor i Him er med, Soul Children er med, to andre barnekor, et her utenifra, og et fra Lommedalen, og Sankt Laurentius-koret, så vi blir nesten 200 korister på scenen. Wow. Det blir storslagen, det er fra Bach til Leonard Cohen, altså Halleluja, vet du. Ja. Det er filmmusikk og folkemusikk, og det er alt det du kan tenke deg egentlig, men alt sammen har utgangspunkt i denne boken, som kanskje ikke kan gi alle mennesker alle svarene, men som gir, viser oss og forteller oss alle menneskenes viktigste spørsmål. Mm. Og det, du sa det at du trodde at du var ateist. Ja, jeg trodde det. Fikk du liksom et slags tro? Nei, altså jeg tror nok at jeg må si, jeg tror at det startet min vei tilbake til min egen tro. Ja. Startet nok da jeg spilte inn en plate med Bobby Sox i Los Angeles. Mm-hmm. Fordi da, for det første så fikk jeg hørt, for det første fikk jeg et møte med et multikulturelt samfunn, og skjønte hvor mitt fotfeste var. Ja. I tillegg fikk jeg hørt en forkynnelse som, på et annet språk, så det på en måte, ordene ble helt nye for meg igjen. Ja. Fordi at det, noen ganger vi har hørt det så ofte at vi nesten ikke hører hva det handler om. Ja. Og for det tredje så traff jeg en gjeng med mennesker med Abraham Laboriel og Bill Maxwell og alle disse rundt Koinonia, som viste meg en tro som handlet om hva man kan gjøre, i stedet for hva du ikke kan gjøre. Mm. Altså om det, at, jeg tenker på det av og til, når jeg leser Fader vår, og makten og æren, så tenker jeg, kunne vi ikke like gjerne sagt kraften? For kraft er jo samme ordet, ikke sant? Mm. Og kraften løfter opp, og makten kuer ned. Så det kan vi jo snakke om i forhold til nye oversettelse av Bibelen. Men personlig, Anne, hva har Bibelen betydd for deg da, og din karriere? Jeg mener, du er jo en suksessperson. Jeg mener, du har hatt suksess i sang, i musikk, i musical, i ekteskap, i familieliv, og alt. Jeg føler meg veldig velsignet. Du føler deg veldig velsignet? Ja, ja, ja. Men sånn sett, Bibelen, leser du noe i Bibelen, du, eller? Ja, jeg gjør det. Ja. Jeg gjør det. Jeg har prøvd å lese den fra perm til perm, men det er jo noen sånne slektsoppramsinger man hopper litt fort over. Men jeg må jo si, jeg har jo mine yndlingskapitler i Bibelen, ja, og jeg synes det er, for litteratur er veldig stor interesse for meg også, i tillegg til alt det andre. Mm. Så bare det å lese om Saul og David, for eksempel, det er jo en fantastisk historie. Historie, ja. Mm. Ja, det er jo fantastisk litteratur. Men jeg, altså, for meg, hvis jeg skal oppsummere hva min tro handler om, så kan jeg bare oppsummere det i to ord. Ja, takk.
Større prestasjon er det ikke. Ja. Og jeg, vi hadde akkurat en diskusjon om det på veien ut. Jeg sier kanskje det er et like gjerne et filosofisk valg som et religiøst valg, fordi egentlig så er jo religion en selvmotsigelse, fordi vi prøver å fange Gud i våre ord og begreper, og da har vi allerede gjort Gud alt for liten. Da er det jo på en måte oss. Men samtidig så jeg har valgt at jeg vil leve livet mitt innenfor en ramme at mine handlinger har konsekvenser, og først og fremst at det finnes et vitne til mitt liv, som er større enn det jeg er. Ja. Så enkelt kan du oppsummere det. Ja, Henrik, hvor mange bibler har Bibelselskapet solgt her i Norge? Ja, du, det er et interessant spørsmål egentlig, fordi at vi har egentlig solgt flere bibler enn det er folk i landet i dag. Ja. Bare Bibel 2011 har vi den siste utgaven har vi solgt til 360 000 eksemplarer. Vi tror jo at Bibler er en bok som sjelden blir kastet. Og hvis vi oppsummerer utgivelsene opp igjennom fra den første, så har vi solgt altså godt over 6 millioner bibler og mellom 13 og 15 millioner nytestamenter til det norske folk. Og det er en solid mengde med en og samme bok, og derfor så gir vi jo også ut en bok nå under festivaldagene som heter Bibelen, boken som formet vår kultur, for jeg tror at vi har mye vi har hentet helt ifra grunnloven vår til etikk og moral opp igjennom, og i dagligdags tale så er på en måte Bibelen vevd inn veldig mye av det vi er som norske folk. Og det er et spennende element, tenker jeg, i Ti var den første norske Bibelen kom. Den kom i 1904, den første oversettelsen. Og så var det i 1921 som den første nynorske oversettelsen kom. Og så har vi da den 30-oversettelsen, og så har vi 78-oversettelsen, og så har vi på en måte da 2011-oversettelsen, som er den siste store lange oversettelsen, 11 år fra starten, 35 millioner kroner i kostnader, og ca. 50 ulike medarbeidere, teologer, tekst, språkfolk, som har på en måte deltatt i det produktet, som har blitt til Bibel 2011, og som vi er veldig stolt av som et produkt vi kan få lov å gi til det norske folk som Bibelselskap. Hva skulle jeg si at dette med Bibelen, har det gått litt i bølger, eller har det blitt politisk korrekt nå å lese Bibelen og snakke om Bibelen? For jeg mener, det var jo en tid kanskje at det var liksom tabu å snakke om tro. Har du opplevd det? At tiden har forandret seg mot motsetning til kanskje. Ja. Kanskje, jeg vet ikke, kanskje vi nå også blir mer oppmerksom på, for jeg tror jo på det å være synlig, når det også kommer andre kulturer til vårt land. Jeg tror mennesker har lettere for å forholde seg til mennesker som er synlige enn de som er usynlige. Jeg synes vel det er riktig at vi at det skal være plass til alle former for tro i vårt land. Men jeg tror fremdeles at det som er kanskje mest politisk ukorrekt, er kanskje det å si at man er kristen. Men det må man jo bare... Jeg vet ikke om det forandrer seg. Kanskje litt, tror jeg. Men fremdeles så tror jeg det skal mot til. Ja. Det tror jeg. Jeg vet ikke om du har noen mening om det. Nei, jeg synes jo det er oppsiktsvekkende hyggelig å se at vi har på de 6 årene som Bibel 2011 har vært ute, solgt 360 000 nye eksemplarer av Bibelen. Det viser en interesse for boken, som jeg tenker at vi skal håpe skaper nysgjerrighet, og at den åpnes og leses, og at når Bibelen selv beskriver seg kraftig og skarpere enn noe tveget sverd, så får vi tro at det vi leser, det på en måte skaper liv til oss og hos oss.
Og så får vi lov å reflektere over Bibelens innhold i våre egne prosesser. Men det det jeg også håper at dette kan, alt det som Bibelselskapet virkelig, virkelig kaster utover befolkningen akkurat nå, at det skal gjøre alle interessert. At man ikke må definere seg selv som troende for å forstå at i Bibelen så er det, det er stor litteratur, og det er viktig litteratur. Og det er litteratur som får tankene våre til å fortsette å gå og spinne videre på livets store spørsmål. Samme om du regner deg som det ene eller andre troende, eller troende i forhold til annen trosretning, men Bibelen allikevel er så spennende og så viktig som det den er. Bibelselskapet, dere gir ikke ut bibler bare i Norge. Dere driver også misjon og sørger for at Bibelen blir eksportert til mange land. Bare i 2015 så har det internasjonale bibelselskapet, altså United Bible Society, ferdigstilt 50 bibler på nye språk tilgjengelig for 160 millioner mennesker. Det er bare i 2015. Ja. Norge og Bibelselskapet har en god posisjon i det internasjonale arbeidet. Vi er som land faktisk det tredje største landet i verden, som med våre gaver, og fordelt på capita, den desidert største. Men vi har en viktig posisjon inn i det internasjonale arbeidet, og Bibelselskapet er i 200 land i dag, og det jobbes systematisk med nye bibeloversettelser, revitalisering av Bibelen, som er hovedmålet for de internasjonale bibelselskapene. Så fortsatt så er Bibelen den mest leste bok i verden? Eller? Ja, definitivt. Det sier både Guinness rekordbok og andre. Så det skal vi være helt sikre på at er tilfelle. Og så er det... Det er jo mange språk igjen som ikke har Bibelen. Mange små minoriteter. Så det er fortsatt et stykke arbeid å gi Bibelen til alle verdens befolkninger. Men i dag så er den tilgjengelig for godt over 5,5 milliard mennesker. Supert. Da er vi tilbake her i studio. Jeg må jo bare beklage Hanne Krogh at vi spilte Jad Groth her, fordi han var jo en god venn av deg. Det skal du ikke beklage. Det var godt å se Jan, men jeg minner om at det kommer noen tårer, for jeg savner han så veldig. Han var en så veldig god venn av meg. Jeg holdt tale i begravelsen hans også. Så det var bare veldig godt å se Jan, en av de største sangerne Norge noensinne har hatt, synes jeg. Og du skal gjøre en konsert til minne om... Til sommeren, ja. Ja, vi lager en stor konsert med noen av de jeg har jobbet med opp igjennom. Bobby Socks også, Just for Fun, og da skal vi lage en hyllest til Jan. Det skal bli godt å kunne hylle en som så fortjener en hyllest som han. Hadde han vært her fremdeles, så ville han vært en helt naturlig deltaker i Bibelfestivalen som er nå, og som vi skal ha i konserthuset. Da har vi da programmet her, det begynner torsdag 26. Hva skjer da? Da er det oppstart, står det, i Først og fremst så må vi jo... Domkirken? Ja, det er det. Og ved siden av Domkirken så skal vi ha en paviljong gjennom hele helgen fra torsdagen, hvor vi selvsagt leser Bibelen gjennom en bibelmaraton. Det er... drøye 72 timer som det tar å lese Bibelen, så søndag kveld så avslutter vi med Johannes åpenbaring inne i Oslo Domkirke, som et maraton gjennom hele helgen som leses derifra. Men det er jo masse som skjer i Oslo denne helgen. Vi skal ha representantskapsmøte og en del sånne ting, men det er litt underordnet. Vi har satt opp en forestilling på Latter scene som vi har kalt for Bibel og Babbel. Gode, kjente komikere som Rune Andresen, Jon Niklas Rønning, Cecilie Steinmann Ness, Olav Svarstad Haugland deltar, og det skal bli gøy å se noen karikaturer både fra Bedehusland og kanskje bibelske personer også. Ja, det blir morsomt. Det gleder jeg meg til. Ja.
Og så skal vi ha en ungdomsforestilling fra et kristen DJ-band som heter Jesus Loves Electro, som reiser faktisk en del rundt omkring i verden og har konserter på kristne festivaler, som har sin base i Oslo. Vi skal ha fortellerforestillinger og fortellerkurs fra Bibelen. Vi skal ha lovsangskveld, vi skal ha bibelquiz, vi skal være på litteraturhuset, ha en debatt om Bibelens plass i, det, i samfunnet vårt. Vi skal ha en filmfestival faktisk på Saga Kino. Går det filmfestival hele helgen med det som vi kaller tro på lerretet, som tar for seg visse filmer med kristent innhold, som blant annet den siste som var nå i påsken, som heter Risen, som fikk flotte omtaler. Så det er noe av det vi skal oppleve gjennom helgen i Bibelfestivalen. Og så er det jo prosjektet vårt da, med å fortsette denne store, det store prosjektet med å samle inn til bibler til Kuba. Det norske bibelselskapet tok for noen år siden et initiativ i det internasjonale fellesskapet vårt, og vi kartla et behov, og fra Kuba kom det et ønske om 1 million bibler. Det var det de trengte for å komme fra minus til null. Og 11 millioner mennesker på Kuba, så går 2 millioner til kirke. Og det er et lukka samfunn som ikke har fått tilgang på en del av det som vi tar for gitt. Og jeg var selv på Kuba sammen med bibelselskapet for halvannet år siden, og så hvordan man hadde delt Bibelen i 3 og 4 mellom seg for å på en måte lese og dele på det. Og mennesker i vår alder tok imot sin første Bibel for første gang, og det er fantastisk rørende å se. Og vi er faktisk godt inne i prosjektet vårt og runder en 700-800 000 bibler til Kuba i disse dager, og vi ønsker å ytterligere samle inn og gi barnebibler til en ung generasjon som kommer til å være gjenstand for store omveltninger når samfunnet på Kuba gradvis åpner seg, og det er et spennende prosjekt å få lov å være en del av. Ja. Men synes du ikke det er modig sånn som Bibelselskapet legger opp til denne feiringen sin? Hvordan de har latt så mange mennesker som i hvert fall tilsynelatende står utenfor det etablerte kristen-Norge og får lov. Det viser jo hvilken tiltro dere har til deres eget produkt, for å si det på den måten, at det tåler å bli sett på fra veldig mange forskjellige, at det er sterkt nok, at Bibelen som sådan er så sterkt at man trenger ikke å passe på det sånn. Det klarer seg selv. Bibelselskapet ønsker å ha et så bredt som mulig nedslagsfelt i et helt stort økumenisk landskap. Også i randsonen av kirkeliv. Og det er det viktige for Bibelselskapet å på en måte nå så langt og så bredt ut som mulig. Fordi at produktet vårt tåler å stå helt alene. Det har vi ikke noe, det er vi ikke redd for. Nei, jeg er virkelig imponert altså, hvor frie tøyler dere har gitt til de av oss som da har fått lov til å jobbe med det. Den konserten, 10 er den? Den er 28. mai. Først 1 klokken 5, og så 1 klokken 8. Og der blir det billettservice.no. Løp og kjøp. Okay, ja. Altså, jeg må si, hvis jeg skal anbefale noe som jeg virkelig er med på, som folk virkelig må komme og se, så er det den forestillingen. Der er liksom, ja, som sagt, du kunne jo tatt så mye. Du kunne hatt Larry Norman, for eksempel. Why should the devil have all the good music? Men der får du for eksempel en duett med Marianne Antonsen og Helene Bøksle, hvor de synger fra DreamWorks tegnefilm om Moses. There can be miracles when you believe. Og det er joyful, joyful Lord, we adore thee. Og det er selvfølgelig, samtidig så er det Lina Sandell. Samtidig er det navnet Jesus. Samtidig er det til og med halleluja-koret til Händel. Det er på en måte alle avskygninger av
Hvilke sanger og hva slags musikk? Cohen, halleluja. Mm. Mm. Har du tenkt på at den også tar tross alt utgangspunkt i Bibelen? Halleluja. Tar jo utgangspunkt i metaforen fra David og Batseba, sant? Mm. Og det å kunne... Min oppgave blir jo å finne en linje da, som går igjennom dette her. Så det blir naturlig, men altså... Det er lenge siden at jeg har gledet meg sånn til å se en forestilling hvor jeg selv er med og legger premissene. Fordi bare å skulle høre Ole Paus sine kommentarer, musikalske og tekstlige kommentarer, jeg gleder meg som et barn. Ja. Det er ikke hver dag vi får anledning til å se på og overvære en sånn forestilling. Så, nei, det tror jeg ikke. Det burde være en berikelse å få lov å være med og se og høre i Oslo Konserthus 28. mai. Mm. Når jeg har det her, Hanne Krogh, hva er det største du har opplevd i livet? Hva tenker liksom, du karrieremessig nå, eller? Ja, eller tenker du da jeg fikk barn? Ja, det er sikkert det største. Ja, det er det største. Karrieremessig? Nei, de fleste forventer kanskje at jeg skal si 3 minutter i Göteborg, da vi vant med La det svinge. Og du kan si at det er en sånn ytre sett, så var det kanskje det i forhold til hvor mye publikum og så videre. Men jeg tror at det største en artist kan oppleve, det er ikke listeplasseringer, og det er ikke hedersutmerkelse eller noe sånt. Det største er når folk er villige til å ta deg med i sine egne minner og sine egne tradisjoner. Mm. Og det må jo nok være 2 ting. Det er Reisen til julestjernen. Mm. Og så er det alle de konsertene jeg har hatt i norske kirker hver måned før jul i 30 år. Wow. Og det er et møte med folk som er villige til... Det er noe med å ha konserter i kirker, fordi at mennesker åpner opp til andre rom enn det de gjør. Både i andre rom og også i andre tider på året. Mm. For det er noe som skjer når julen kommer, ikke sant? At vi plutselig kan gjenta ting og dermed gjenkjenne og få fotfeste på nytt. Mm. Og dermed så åpner de helt andre rom i seg selv. Så jeg må si at det å få lov å være med i folks tradisjoner, at folk sier til meg, Hanne, vet du, det er ikke jul hos meg før vi setter på en platte med deg. Wow. Det er det største. Det må jeg si. Men det er allikevel, altså det er i hvert fall sånn sett det største, men det aller største er når du står i en forsamling og kjenner at du bare er en katalysator for folks egen energi. Mm. Hvor de lengslene og de ønskene folk har bare går gjennom deg, og du kan gi det tilbake. Når den kanalen er åpen, det er det. Det er det største hver eneste gang. Ja. Jeg synes det at jeg har fått lov å gjøre så mye forskjellig, selvfølgelig, det er også veldig stort, for jeg har vært veldig opptatt i min karriere av at jeg søker hele tiden utfordringer som jeg ikke kunne ha løst for 25 år siden. Mm. Fordi da hadde det vært i min aldersrelaterte bransje, da hadde det vært bedre gjort det for 25 år siden. Mm. Så for eksempel dette, å si ja til en sånn oppgave som å lage denne festforestillingen, kunne jeg ikke gjort hvis jeg ikke hadde hatt den erfaringen og den rutinen og det overblikket som jeg håper jeg har i dag. Mm. Fordi jeg tross alt har fått lov til å lære meg et fag. Mm. Og jeg ønsker i denne forestillingen å bruke det jeg kan om å formidle, og også underholde, til å fortelle folk noe viktigere enn at jeg eventuelt er flink. Mm. Det finnes et fint sitat som jeg har brukt som retningslinje siden jeg fant det for 30 år siden. Det finnes 2 slags skuespiller på livets scene. Den ene vil få oss til å tro at han er fantastisk. Den andre har funnet noe fantastisk, og vi får oss til å tro. Og hvilket bedre retningslinje kan man ha for akkurat denne forestillingen her. Mm. Når man snakker om tro og sånn, tror du på det overnaturlige, på Gud Fader, Gud Sønn og Gud den Hellige Ånd? Og nå hadde du jo også feiret Snåsamannen. Ja, jeg var med på hans 90-årsdag. Ja. Ja, altså jeg tror at hvis man har sin tro og har et fotfeste i sin tro, så kaller man ikke det lenger overnaturlig. Da blir det overnaturlig naturlig. Ja. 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 Hva har du ellers på hjertet, Henrik? Jeg regner med at du bobler over av ideer og visjoner og virkelig setter Bibelen på
agenda nå? Disse, vi har en unik mulighet som vi har tenkt å benytte herfra og ut. Ja. Så vi får håpe at vi kan få en boost av 200-årsjubileet. Ja. Og ikke minst så har vi et godt omdømme som et internasjonalt arbeidende bibelselskap. Og jeg tenker at vi skal få lov å oppmuntre det norske folk til å være med oss og støtte det internasjonale arbeidet, slik at Bibelen blir tilgjengelig for flest mulig mennesker. Det vi tar for gitt, det er helt umulig i andre deler av verden, og det får vi lov å på en måte være med og bidra til med vår lille skjerv, og sånn sett så spiller Norge en vesentlig rolle i å realisere det prosjektet for de forente bibelselskaper. Så det gleder vi oss til å fortsette arbeidet med fremover. Og så er det litt sånn kaos i hodet akkurat nå, for nå er alle forberedelsene som skulle vært gjort snart for sent å gjøre. For neste helg så braker det løs. Mm-hmm. Men vi gleder oss over en bibelfestival som vi tror skal bli synlig i Oslo by. Mm-hmm. Og gleder oss til å tilby dette til folket som vil komme og se og høre. Og hvis jeg kan få si en liten ting, du spør hva som er det største jeg opplever som artist, det er vel egentlig å være i en posisjon hvor man kan ringe de aller fremste innenfor sitt uttrykk da, av norske artister, og få ja, at de har tillit til at du sier ja. Og når det gjaldt akkurat dette prosjektet, så var det ingen som nølte. Mm. Ingen av dem jeg ringte nølte, de sa, dette vil vi veldig gjerne være med på. Flott, da ønsker vi dere lykke til med konserten, Hanne, og med hele festivalen og fremtiden. Gud velsigne dere. Takk i like måte. Takk for det at dere kom. Da vi tilbake her i studio direkte, og det som fokuset vårt, det jo de fire tingene som vi bygger på. Det sjelers frelse, det helbred de syke, det de fattige og misjon, og så det Israel og det jødiske folk. Og det vi begynner denne innsamlingen med, det da Albania. Med meg her i studio nå i kveld, så har jeg da Unni Thorsen, som misjonær i Albania. Velkommen skal du være, Unni. Jo, takk for det. Ja, du kom jo direkte fra Skoder i Albania, hvor du jobber. Ja, nesten. Ja. Det så vidt jeg fikk vært innom en tur hjemme. Ja, og der har du holdt på nå snart i 25 år, faktisk. Ja, mars neste år så har jeg 25-årsjubileum da. Det er jo fantastisk. Vi skal høre mer om historien din. Hvordan da Gud kaller en dame som var uføretrygd, da, som var syk, og ikke kunne språk, ikke visste hvor Albania var en gang, og som da ble frelst gjennom TV faktisk, gjennom at du så på disse gærne cowboyene fra Skien. Det er jo en story også. Mm. Men først så skal vi ta en tur i det miljøet som du arbeider nå, for at vi har vært der nede og filmet litt. Så se på dette her. Oppdraget som jeg fikk eller ble forespurt da, fra Visjon Norge var å gjøre en serie med dokumentarer fra noen av de landa som Visjon Norge hadde et nødhjelpssamarbeid med i Europa.
Og da var det slik at vi tok for oss fire land. Det var Albania og Bulgaria, og Estland og Georgia. Og vi bestemte oss for å gjøre Albania og Bulgaria i år, og ta de to andre landene da, neste år. Og utgangspunktet var det at vi ikke bare skulle gjøre eller belyse nødhjelpen i landet, men også kanskje lage en slags forståelse av hva landets politikk og historie og en del andre samfunnsmessige og sosiale ting gikk ut på da. Slik at, for jeg tror mange av de landene jeg nevnte her er ganske ukjente for nordmenn flest. Vi har jo hatt et veldig sterkt fokus på Moldova, og det har jo vært veldig bra og veldig positivt. Men jeg tror veldig mange også ikke er fullt så klar over at vi har et ganske vidt samarbeid med mange, da, for å si det på den måten. Så utgangspunktet var en slik serie, og at vi skulle lage 6 forskjellige dokumentarer som hver skulle være på 25 minutter. Og vi bestemte ganske tidlig at serien kunne hete Fattig, selv om alt ikke handlet om fattigdom. Men det var liksom, kan du si, underteppet da, hele veien. Og at hver serie eller hver episode skulle ha sin egen titel. Men altså hovedtitelen på hele serien, både i alle landene, skulle være Fattig. Og vi dro av gårde i fjor høst først, for å gjøre en research, som vi kaller det, på hva som ville møte oss. Og så gjorde vi opptakene i Albania rett før jul. Og så gjorde vi Bulgaria i rett etter jul. Så det som skjer nå er jo at Albania-serien er ferdig og klar til visning. Og så kommer Bulgaria en gang i september, er det vel planen om. Så det var et spennende og interessant oppdrag. Krevende, fordi at det er mye materiale som skal innhentes for å, hva skal jeg si, dekke opp 6 episoder på 25 minutter hver. Men jeg tror folk, hva skal jeg si, blir opplyst og får en god forklaring på i første omgang nå Albania, da, men også de andre landene etter hvert. Ja, nå var det jo slik at vi bestod jo da 3 personer. Det var fotografene Andreas Lange og Ruben Grande, pluss meg selv. Og vi startet når det gjaldt Albania med å innta Roma. Fordi at der møtte vi en filosof som var lærer eller lektor ved Universitetet i Vatikanet. Og han kunne fortelle oss en god del om Albanias historie, da. Og litt om mentalitet og hvordan samfunnet har utviklet seg gjennom, hva skal jeg si, mange hundre år, faktisk. Og det var jo spennende. Vi fikk en fin reise via Roma og da videre til Tirana. Og derfra opp til Skoder, som da ligger i det nordlige Albania, for det er der altså pastor Koli Puka og Unni Thorsen driver den menigheten som da er det samlingspunktet eller det samarbeidsstedet som Visjon Norge har akkurat i Albania. Og det som møtte oss når vi hadde forlatt Roma, det var jo, ja, hva skal jeg si? Nå hadde jo jeg vært der før og gjort for så vidt researchen, men fotografene tror jeg også ble litt sånn slått av at det var litt ruskete, for å si det sånn, som det ofte er i fattige land, altså infrastrukturen, altså veier og det vi, altså der hvor vi ferdes da,
ha litt igjen i forhold til vår standard, kan du si. Men samtidig så vil jeg si at det var ikke så gærent som vi kanskje hadde trodd. Fordi at utgangspunktet veldig ofte at fattigdom og et av Europas fattigste land og sånn, det blir ofte enda litt mer negativt i tankegangen. Men det du ser sånn generelt av flyplass, veier og alt mulig sånn, det synes jeg ikke var så veldig galt egentlig i Albania. Men du kan si fattigdommen på landsbygda og fattige mennesker og boforhold og sånne ting, det jo likt om du i Moldova eller i Albania eller hva skal jeg si, Bulgaria eller hvor du hen. Så det bildet og den, hva skal jeg si, nøden som du finner der, den gjengs egentlig overalt. Og det jo et ganske godt bilde på, hva skal jeg si, behovet for å hjelpe da. Det like stort om du på landsbygda i det ene eller det andre stedet. Det som jeg tenker litt på nøden da, og fattigdommen, og spesielt to familier som vi var hos. Det ene stedet der møtte vi en mann i 30-åra, som i utgangspunktet var en veldig oppegående og fin fyr, som ble sendt eller reiste til Syria for å gå på skole. Altså det var ikke det Syria vi har i dag, men lenge før borgerkrigen inntraff. Og han kom ned der og kom tilbake etter en tid og var helt, forandret i hodet og oppførsel. Og det viste seg i ettertid at han ble omskolert i det skoleverket der nede og sendt til Afghanistan. Han har ikke fått noe helt klart svar på hva som egentlig skjedde med han, men antagelig så har han vært utsatt for både krig og tortur. Og er blitt bedre, takket være at pastor Kåli Poka og Unni Thorsen og de som hjelper der nede, har hele tiden vært med og bidra med positive ting inn i hans liv da. Det andre tilfellet jeg kan velge, det andre tilfellet som jeg kan nevne en dame som vi besøkte i fjor høst, da jeg var der første gang. Hun var så dårlig i beina at hun nesten ikke kunne bevege seg, og hun ble bedt for den gangen. Hun muslim, men valgte å bli bedt for. Og da vi kom tilbake nå til samme familien da, og skulle gjøre opptak der da, så fortalte Kåli Poka meg at hun var blitt mye bedre siden han ba for henne. Men hun kunne ikke skjønne hvorfor hun var blitt bedre. Så Kåli Poka, han spurte da om han kunne få lov å be for en gang til. Og da var jo den åpningen relativt lett, for å si det på en måte. Det to sånne eksempler om hvordan det går an å se, i den største nøden og i den, den største uvitenheten da, kan se glimt av fremgang, for å si det på den måten. Ja, da vi tilbake her. Vi håper at vi hadde fått noen innslag her fra det arbeidet som Unni holder på med her nede i Skodër. For også Albania jo en av de fattigste landene i Europa, Unni. Ja. Og det jo analfabetisme og tøffe ting som skjer der. Og du jobber jo da ute fra byen Skodër og utover landsbygda og utover der, så er det jo veldig primitive forhold. Ja, og de aller fleste i menigheten vår, de kommer jo fra fjellene eller landsbygda, så vi har jo mange analfabeter som går i menigheten også. Mm. Og nå har vi jo fått gitt ut noen lydkassetter, så de kan høre på Bibelen. Og ja. Det hjelper jo veldig når ikke de kan sitte og lese selv. Mm.
Ja, skal vi gå litt tilbake her? For du har ikke vært frelst hele livet. Nei. Hvor gammel var du når du ble frelst? Jeg ble frelst i 89. Ja, hvor gammel var du da? Ja, hvor gammel var jeg da? Det husker jeg ikke engang. Så gammel har jeg blitt. Vi er sånn, vet du, at vi, når vi er frelst, så spør vi hvor ung folk er. Ikke sant? For vi lever jo evig. Så du husker ikke hvor ung du var? Nei, altså, 89? Ja. Det er du født da, så skal jeg regne det for deg. Du må tenke til det også. Jeg er født i 48, jeg. Ja. Tenker aldri på det, vet du. Ja, da var det jo 40. Det er noe rundt der i hvert fall. Ja, 39 år. Ja. Men før det så levde du et ordinært liv. Hva var det som gjorde at du da ble frelst i voksen alder? Ja, nå hadde jeg jo en mor som ble frelst etter hvert. Ja. Så hun ba jo for meg i alle år. Ja. Og hennes far igjen var frelst. Ja. Og han sendte en kamerat som gikk rundt til familiene med bilder av Jesus og sånn, og det synes jeg var veldig flott. Og så gikk jeg jo 7 år på søndagsskolen, og det likte jeg også veldig godt, for da var ikke min mor frelst enda heller. Nei. Og hun, så jeg måtte vekke meg hver søndag, så jeg kunne komme med på søndagsskolen. Ja. Og det har jo gitt meg et grunnlag allikevel, og jeg har bedt så langt tilbake jeg kan huske, og takket Gud for alle ting. Ja. Og denne mannen da, han fortalte meg at hvis jeg hadde noen problemer eller vanskeligheter, så kunne jeg bare be til Jesus, for han var mitt beste venn. Og han ville hjelpe meg uansett hva det var. Så den første opplevelsen jeg hadde med Gud, da var jeg vel 11 år. Så var jeg jo så redd for mørket at jeg greide ikke å gå hjem. Jeg var helt stiv av skrekk. Ja. Og da husket jeg jo de ordene han hadde sagt til meg. Og så sa jeg bare, kjære Jesus, kan ikke du hjelpe meg så jeg kommer hjem uten å være så redd? Og da fikk jeg en sånn fred som jeg ikke kan forklare. Fred over all fred, ikke sant? Den som bare Gud kan gi. Og da føltes det som om jeg svevde hjemover. Jeg merket ikke at jeg gikk på bakken i hvert fall. Og all frykt forsvant. Og da skjønte jo jeg det at det var sant, det som den mannen hadde fortalt meg. Så det ga meg jo en tro. Men allikevel så visste jeg jo ikke hva det ville si å leve sammen med Jesus. Men jeg har alltid bedt og alltid takket Gud for alle ting. Men når jeg ble veldig syk, og da var jo sånn at mor ringte jo overalt, og det skulle ha forbønn, og det ja, hva var det, hva sykdom, hva var det som feilte da? Jeg hadde fibromyalgi og migrene og muskelproblemer, og jeg hadde masse greier i grunn. Så du var uføretrygg da etter hvert? Ja, til slutt så bare lå jeg over pulten på jobben, ble kjørt til og fra jobben. Jeg klarte ikke å ta bussen en gang. Nei. Og etter hvert så ble jeg mer eller mindre sengeliggende i lange perioder. Wow. Så jeg trodde jeg skulle dø. Jeg lå og tenkte på hvordan min begravelse skulle gjøres, liksom. Wow. Og til slutt så orket jeg ikke mer, for jeg så ingen løsning. Det var ingen som kunne hjelpe meg, ingen leger, ingen. Liksom, jeg måtte bare lære meg til å leve sånn. Ja. Nei, sa jeg til legen, det klarer jeg ikke, da dør jeg. Så en kveld når jeg gikk og la meg, så sa jeg, kjære Gud, kan du ikke ta meg hjem? For jeg orker ikke mer hvis jeg skal ha det sånn, la jeg til. Ja. Så jeg hadde jo liksom et håp på en måte. Og etter hvert så forandret jo Guds situasjonen helt. Han hadde jo en annen plan for meg. Ja. Selv om ikke jeg skjønte det da. Og jeg så på en frelsesarmé. Ja, hva var det han het igjen fra Sverige? I hvert fall så hadde han et program på NRK. Og da satt jeg hjemme alene i stua mi og så på det, og jeg syntes det lyste av ansiktet på en av damene der. Så tenkte jeg, hvordan kan hun være så glad og skinne sånn, hun som er så dårlig? For hun hadde jo fortalt at hun hadde kreft, og hun tenkte, kanskje det er min tur i dag til å bli frisk. Og plutselig så gikk bare armen min opp i været, frigjør meg, sa jeg. Og jeg skjønte ingenting. Så jeg kikket liksom på meg selv, jeg skjønte ikke hvorfor armen min fløy opp eller noe. Så da ringte jeg hjem til mor, vet du, og tenkte, hva er dette her for noe? Ja. Og så sier hun til meg at det får du nok greie på etter hvert. Og så sakte, men sikkert så begynte jeg å tenke på en annen måte. Jeg begynte å føle på at ting var galt og sånn. Men likevel så skjønte ikke jeg noe særlig mer.
Men jeg var jo så dårlig, så jeg måtte jo reise fra Valdres, som jeg da bodde, og inn til Oslo for å få behandlinger og sånn. Og da måtte jeg jo bo hos mor, og der sto jo TV-en på hele tiden, vet du, med Oslo TV og Cowboy-gutta og dette her. Ja. Og da tittet jeg på de, så tenkte jeg, går det an å være frelst og så være sånn? Ja, for at jeg var jo vant til kirken, ikke sant? Mm. Jeg skulle sitte så stiv og pen og pyntelig som mulig, ja, og gå ut igjen akkurat som du kom inn. Mm. Og det interesserte meg liksom, at det gikk an å være så fri og glad, og de kunne fleipe og le og sånn. Ja. Så jeg ble nysgjerrig på det, og så skulle de ha et møte på Høyres hus inne i Oslo da. Ja. Så tenkte jeg, dit skal jeg gå, men jeg skulle jo ikke fortelle noe til mor, for jeg skulle jo ikke la han forstå at jeg skulle gå dit. Nei. Men om morgenen etter så husket jeg jo ikke jeg hvor det var henne jeg skulle gå. Nei. Så jeg spurte bare mor, sånn, du, de der gutta i går på TV-en, hvor skulle de ha møte henne der? Skal du dit, sønn? Da vil jeg bli med. Så da slapp jeg ikke unna, vet du. Nei. Så da dro du på Høyres hus for å høre cowboy-tvillingene. Og jeg var så forknytt, vet du. Jeg satt der helt forskremt på bakerste rad sammen med mor. Og de spilte og sang, vet du. Og så kjente jeg at jeg bare ble friere og friere liksom, i kroppen. Ja. Og til slutt så fant jeg meg selv syngende med å klappe i hendene. Sånn, og tenkte jeg, all verdens rike, hva som går av deg? Ja. Jeg turte jo ikke å le på kino en gang, hvis det var noe gøy, liksom. Nei. Og så sier de, hvis det var noen som ikke var frelst, så kunne de komme frem, så skulle de be for en sånn. Ja. Gå frem, sa mor til meg. Ja, jeg gikk frem som i transe. Jeg var helt borte, liksom. Jeg skjønte nesten ikke hva jeg gjorde. Nei. Og kom frem der, og så ville de jo be for meg da, og jeg begynte å gråte noe så forferdelig. Mm. Og jeg var så flau, for jeg tenkte, jeg skal ikke gråte jeg, for det hadde jeg jo aldri gjort før. Jeg skulle jo alltid være sterk, liksom, ja, selv om ikke jeg var det. Ja. Og så kikker jeg på den ene siden min, og så står det en mann og gråter. Tenkte jeg, hva er det en mann som gråter? Det var, skulle jo ikke gjøre det den tiden jeg var. Og så ser jeg på den andre siden, og der var mora til kameraten til broren min, som vi vokste opp i nærheten av. Og hun sto og gråt, og så tenkte jeg, da spiller det ingen rolle. Om du gråter også? Ja. Ja. Så det var nok mye vondt som skulle ut da, for jeg gråt som bare det. Ja. Mm. Og han vil jo be for meg da, at jeg får Jesus inn i hjertet. Så sier jeg, men den bønnen har jeg bedt et helt år. Altså. så lite visste jeg. Ja. Så han fortalte meg jo det da. Det var akkurat som Gud hadde gitt meg en gave, og jeg tok den imot, og så skulle vi hele tiden holde på sånn, liksom. Ja, ja, så da sluttet jeg jo med å be mer da. Ja. Da tok det litt tid før jeg liksom skjønte at det gikk an å bli frelst så lettvint, liksom. Mm. Så frelsesvissheten, den måtte jeg vente litt på, for jeg syntes det var for lettvint. Ja, det var for enkelt. Ja, men det er jo sånn Jesus er. Han står jo der klart å ta imot oss akkurat så skrøpelig dårlig vi er. Ja. Så enkelt. Ja. Ja. Og da begynte jo ting å skje i livet mitt, og da fant jeg ut at det var ikke så kjedelig å være en kristen som jeg hadde trodd da. Nei. Det kan nesten bli mer spennende enn du tør å tenke på. Ja. Og så begynte du da å jobbe litt på country gospel da? Ja, du vet, jeg begynte jo å gå på møtene der da. Ja. Og så trengte de hjelp på kontoret hvis det var noen som hadde ledig tid. Og jeg kjente det traff meg rett i hjertet. Jeg hadde jo ledig tid, jeg kunne jo ikke gjøre det, men jeg kunne jo ikke gjøre noe. Nei. Så jeg sank lengre og lengre ned i setet, for ikke jeg skulle synes, vet du. Og neste gang også kom akkurat det samme. Og da fikk jeg ikke fred, så jeg måtte bare gå opp der. Og så sier jeg det at jeg har mye ledig tid, og jeg har drevet med kontorarbeid bestandig, så det burde jeg jo kunne klare sånn sett. Men jeg er så dårlig at jeg har ikke tro for at jeg kan være til så stor hjelp. Nei, men så fint at du kom da, sa Kåre Jonsen til meg der, for Gud har sagt til meg at du skal hjelpe oss mye, sa han. Ja, det kan jeg ikke skjønne, så jeg klarer ikke å hjelpe meg selv en gang. Så jeg begynte å gå ned til kontoret der da, så åpnet jeg døra inn, og så sa jeg, morgen, jeg må nok gå igjen, ja. Så det var første gangen. Ja. Men så etter hvert, vet du, så, som de ba for meg, og hver gang jeg kom dit, så ba de jo for meg. Ja. Og jeg satt der og skrev på dataen, og en dag så kom de inn og bare sto bak meg, og så holdt opp av meg, sånn, og så ba han stille bønn. Mm-hmm.
plutselig så begynner jeg å gråte, vet du, strigråte. Mm. Og han skjønte ingenting, så han trakk hendene til seg og sa, hva er det for noe inni sånt til meg? Jeg kan bøye nakken, sa jeg, og så satt jeg. For det hadde ikke jeg kunnet på mange år. Jeg kunne ikke huske den gang at jeg kunne gjøre det sånn. Så han ble jo så forundret, for han hadde liksom ikke kjempet i bønn eller gjort noe som helst. Sånn. Han bare holdt på meg og ba veldig sånn. Kjære Jesus. Ja. Og så skulle jeg jo snart til behandling igjen, og så tenkte jeg, jeg skal ikke si noe til hun som behandler meg, for nå vil jeg se hva hun skjønner og kan, tenkte jeg. Ja. Og så sier han meg, ja, Unni, da får vi prøve å strekke litt på nakken igjen. Da liksom så tok jeg tak sånn for å hjelpe til, vet du, og jeg bøyde ned. Og så ble jeg helt stille. Jeg tror vi får prøve en gang til, sa han, og bøyde igjen, vet du. Nei, men ja, verden her som har skjedd med deg, han sa til meg. Og da kunne jeg få vittne for henne og sagt at du skjønner, jeg var på møte, ja. Og så ble jeg kjent med de og hjelper dem på kontoret der. Ja. Og de ba for meg. Og så ble jeg helt bra i nakken. Fantastisk. Ja. Halleluja. Ja. Ja. Så det er smått om scenen, så gikk det jo bedre og bedre. Men selv når jeg skulle reise ned til Albania for første gang, så var jeg så dårlig at folk sa til meg, hva skal du der gjøre? Mm. Ja, og så da gikk det i støtten også, hvordan... Hvordan kom liksom kallet da, til å reise til Albania? Ja, de hadde begynt å be for Albania før jeg ble frelst. Oh. Fordi at jeg hadde hørt av andre at det var det eneste landet som sto igjen. Alle de andre hadde fått frigjort seg på en eller annen måte. Ja. Så jeg begynte å be for det landet, og jeg visste ikke hvor det var en gang. Men etter hvert som jeg da begynte å gå med Gud og sånn, så sa jeg til Gud at du må tale så sterkt til meg at jeg, til og med jeg skjønner det. For jeg ville så gjerne gjøre det han ville. Mm. Men så var jeg så redd for at ikke jeg skulle skjønne at det var Gud som talte, ikke sant? Og det gjorde han virkelig, altså, for jeg fikk så vondt at jeg kunne ikke være hjemme lenger. Jeg måtte bare ut, liksom. Ja, og du bare ble dratt til Albania. Ja, og da måtte jeg slå opp i atlasen, vet du. Da måtte jeg se hvor jeg skulle. Ja, og så bare dro du da på egen hånd, eller? Nei, så lette jeg da, vet du. Ja. Etter folk som jeg kunne jobbe sammen med, for jeg tenkte at jeg alene kan vel ikke få gjort stort. Jeg var jo nyfrelst, nå var jeg 3 år på veien. Ja. Og ikke hadde jeg jo noe greie på å bygge menighet eller sånn. Men jeg løp jo rundt på alt som var, når det var spesielle temaer som skulle opp i en menighet, så var jo jeg der for å høre. Ja. Var med på bibelstudiet og bønnemøter og alt. Jeg var veldig sugen på å lære, liksom. Og ikke skjønte jeg hvorfor det. Men det var bare sånn. Ja. Så da, når jeg skulle ned da, så visste jo jeg det at det var Gud som hadde kalt meg, for det var så sterkt. Og jeg hadde ikke funnet noen å jobbe sammen med. Så til slutt så står jeg i stua min og sier, kjære Gud, om du så at jeg må reise alene, så gjør jeg det, liksom, for da holdt jeg ikke ut å være hjemme lenger. Mm-hmm. Og samme kvelden så setter jeg på den Oslo-kanalen. Ja. Og da var det en gruppe fra Åpent Hus som hadde vært i Albania, nede i Fredrikstad. Ja. Og jeg inn på telefonen og lette frem til telefonnummeret der og ringte ned og sa at jeg var veldig interessert i å gjøre noe i Albania. Og ble invitert dit. Og de skulle reise ned om 3 uker. Og da satt jo jeg med kontoret etter menigheten til Svein og Kåre Jonsen. Så jeg sa det at jeg har veldig lyst til å være med, men akkurat nå sitter jeg alene med menighetskontoret, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men før meg opp, sa jeg, så får vi se. Så gikk det en uke, så ringer Kåre. Unni, kan vi flytte kontoret ned til Skien? Jeg hadde protestert vilt hver gang, for det skulle ikke flyttes til kontoret, uten at noen kunne ta over, liksom. Så han ventet jo på at jeg skulle protestere, så bare det. Ja, sa jeg. Det kan vi vel. Og da ble det helt stille i den andre enden. Og han spurte da forsiktig, ja, når tror dere vi kan gjøre det da? Ja, når dere vil, sa jeg, så kan jeg bli med ned og undervise den som da skal ta over. For jeg hadde ryddet hele kontoret. Det var helt klappet og klart alt sammen, uten at jeg hadde skjønt det hvorfor jeg hadde ryddet meg ned den dagen. Så dagen etterpå der igjen, så kommer de med bil, og vi kjører ned, og jeg blir der et par dager og viser neste mann hva jeg hadde gjort, og hvordan jeg hadde gjort tingene. Og 14 dager etterpå så var jeg i Albania. Ja. Ja, og så hvordan var det da, første møte? Det var snart. Veldig rart. Hele veien nedover så er jo Europa nesten det samme på en måte, ikke sant? Mhm. Og til nærmere vi kom grensa til mer grått og trist og tungt
ble det. Og når vi kom frem helt til grensa, så var det som å stange rett i en murvegg. Vi kom ikke gjennom, liksom. Og du kjente åndskreftene, hvordan de jobbet imot deg. Så vi satt og ba i 2 timer for å i det hele tatt komme over grensa. Og det virket så øde, akkurat som ikke det var trær der, og ikke noe grønt. Så kom vi inn i en liten landsby, og der var det noen små unger som lekte, og de begynte å kaste stein etter bilen vår og sånn. For de hadde jo lært at alt som kom fra Vesten, det var farlig sikkert, så de skulle skremme oss vekk på en måte, tror jeg. Mm-hmm. Og han på grensestasjonen, han spurte jo hvor jeg skulle hen, og så sa jeg, jeg skal til Tirana, og så skal jeg til Skåder. Ikke stopp i Skåder, så han kjører direkte til Tirana, for at Skåder er ikke noen grei by å være i. Men det var dit jeg skulle, men jeg tenkte det var best å legge til Tirana, for at ikke noen skulle stanse meg, liksom. Så jeg bare stoppet der jeg skulle, og da på den tiden så var det 5 biler, tror jeg, i Skåder. Mm-hmm. Fantes ikke bensinstasjon før du kom til Tirana. Det er 10 mil cirka. Så vi måtte jo ha med oss masse kanner for å fylle opp. Så hadde vi brukt opp tanken nesten når vi kjørte frem og tilbake dit. Og så begynte vi med husmøter da. Vi ble jo plassert på forskjellige familier. Og det var jo da familien etter Kåli. Mm. Det var hans onkler og hjemme hos han. Mm. Så jeg kom til en onkel, og en av de jeg reiste sammen med ble plassert hjemme hos Kåli. For det var en ung mann. Og han tok jo med seg Kåli til Norge ganske snart også, så han begynte å leke med ungene. Hvor gammel var han da? Da var han 11. 11 år, ja. Og så i dag er han pastor. Ja. Ja. Og det hadde Gud sagt til meg, vet du, på forhånd, at når jeg skulle dit ned, så skulle det bli en menighet, men jeg skulle ikke være noen pastor der, for det skulle komme en albansk pastor. Mm. Tenkte jeg, albansk pastor, ja. Hvor er han hen, liksom? For det var jo ingen frelste mennesker der da, ja. Nesten. Så tenkte jeg, ja, når Gud sier det, så blir det jo sånn. Mm-hmm. Og etter hvert, han var vel 18 år eller noe sånt, så kjente jeg at det må være noe der. Men jeg ville jo ikke si noe til Kåli hvordan jeg kjente det, for jeg ville at han skulle kjenne det. Mm. Så etter hvert, da, så kommer han til meg, og så sier han at, du, Unni, jeg lurer på om jeg skal bli pastor her, jeg sa. Ja, det tror jeg helt sikkert, sa jeg. Og han hadde jo håpet at jeg skulle si nei, for at han syntes det var skummelt. Ja. For han var jo så ung, og der nede så er det liksom de eldre som skal fortelle de yngre hvordan tingene skal gjøres, ikke omvendt. Mm. Så han var litt engstelig for det. Men så sa jeg, hvis Gud har sagt det at du skal være pastor, så vil det gå helt bra, for han setter deg ikke over ting du ikke kan klare. Ja. Og så har du jo meg her også fortsatt, så jeg kan jo også stå ved din side om det skulle bli sånne situasjoner. Mm. Ja, så vi begynte da, vet du, det gikk jo så fint som bare det. Mm. Og det har det gjort siden også, og nå har vi fått veldig mange nye ungdommer. Og det synes jeg er veldig fint, om flere barn på barnemøtene. Så da begynner det å bli behov for større plass, og mer trygg plass enn der vi er. Mm. Så vi har jo bedt om det i flere år, da, at det må bli en løsning på at vi kan få oss et eget sted, sånn at vi kan komme i gang med alle de planene vi har, vet du. Ja, ja, så det var introduksjonen. Så det vi holder på med nå, vi har nettopp kjørt ned faktisk en tannlegeklinikk, for det Ester, kona til Kåli, er tannlege, for å gi da tannpleie da til de fattige. Vi skal få litt, så der ser du Ester i aksjon nå. Dette er en tannlegeklinikk som vi fikk fra Bergen, som vi har demontert, og som vi har da satt opp der nede. Så, men selvfølgelig, det trengs jo penger. Og det er jo fantastisk hva du får gjort, Unni, med de små midler dere har. Og de nødhjelpssendingene som kommer fra Norge, de får jo bein å gå på. Ja, det er helt sikkert. Og jeg får jo ikke gjort noen ting jeg, uten at det er noen som er lydige mot Gud og sender ting til oss. Nei. Så det er jo bare Gud jeg kan takke for alt sammen, for jeg har jo ikke hatt noen menighet bak meg som har sendt meg penger ned hver måned. Nei. Jeg har ikke hatt noen sånne
støttepartnere så annet enn venner og familie og de jeg har kommet i kontakt med da, sånn etter hvert. Så det et mirakel for meg, og det bare Gud som har gjort alt sammen mulig. For det som jeg hadde, det var jo bare sykdom og elendighet og fattigdom. Jeg eide jo ikke nåla i veggen, så jeg hadde ikke penger til å reise ned en gang. Det er fantastisk. Jeg har jo vært der nede selv og sett nøden og sett hva en sekk klær fra Norge gjør. Ja. Og den hjelpa som dere har holdt på med der og holder på med der. Da vi tilbake her i studio med Unni Thorsen, misjonær i Albania. Ja, Unni, vi skulle hatt noen klipp fra Skoder, hvor du og dere arbeider. Ja. Og Skoder, det ligger jo nord i Albania. Ja. Hvor mange mennesker er det som bor i selve Skoder? Ja, nå har jeg lagt fra meg den lappen ute, for jeg fikk akkurat en ny, men det har de på callsenteret. Ok. Så, ja. Men det er ganske mange som bor i den byen. Det er forholdsvis stor by. Det er den tredje største i Albania. Pluss at det bor mange folk i landsbyene rundt forbi der. Ja, det er jo store områder oppe i fjellet og som tilhører Skoder. Ja. Men da har vi noen innslag fra Skoder her. Litt senere kom vi til å oppleve noe av det verste under besøket vårt i Albania. Vi skulle besøke en fattig familie for å dele ut noen av matvarene vi hadde kjøpt. Men det kun datteren som hjemme da vi kommer på besøk. Tidligere bodde de i et glissent skur. Så tenkte vi, nei, det er jo helt elendig. Vi kan ikke, det her må vi bare gjøre noe med. Så vi gikk ut og spurte da de få partnere som vi har, om vi kunne gjøre noe for den familien her. Og etter en tid da, så klarte vi å samle inn penger til at vi kunne bygge to rom for dem. Vi bygde to ferdige rom for dem med vinduer og dører og bad og hele greia. Og da har de i hvert fall et ordentlig tak om å være under. Og er ikke så mye kunnskap som de menneskene der har, og derfor så begynte de å tenne bålet inn i det nye huset, vet du. Så hele rommet var jo svart. Og det er sånne tilfeller som var veldig trist, og man tenker sånn, ja, er det verdt da å hjelpe mennesker som ikke klarer å ta vare på ting som vi da hjelper med? Men så synes jeg det at det er jo nettopp det da som gjør så vondt, at det er derfor vi føler at vi har et ansvar med å passe på dem, for de klarer ikke å passe på seg selv. Det er jo helt tragisk. Og som sagt så er det jo her også da mangel på kanskje kunnskap, mangel på muligheter på forskjellige områder, og det er derfor antagelig de forholdene er sånn. Men det er jo nettopp det som vi forstår, og det er derfor vi bryr oss om det. Og det er det vi ønsker å gjøre noe med. Med disse ordene la vi bildene av den vesle jenta gi et siste inntrykk fra vårt besøk i Albania. Husk at ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen. Ja, Unni, dette er jo bare noen eksempler jeg har vært med der og sett da, at på den ene siden av gangen så bor folka, og på den andre siden av gangen så bor husdyra. Ja. Og når du begynte der, så hadde de jo ikke noe morsmelk eller melkepulver, men de ga ungene sine sukkervann. Ja, mange som fôret opp ungene sine på sukkervann, eller te. Ja. Og det hendte jo da at det kom mamma til meg og sa at jeg kunne ikke skjønne hvorfor ungen var så irritert og sint, liksom. Ja. Og fikk ikke sove, og så spurte jeg, hva er det du gir for noe? Mm. Fikk te. Det er ikke noe rart også at han blir sint, for han får jo ikke ro på seg til å sove som han skal. Mm. Men da var vi jo veldig heldige og fikk ned en god del med tørrmelk. Ja.
Så det var helt vidunderlig å kunne gi ut, altså for å tenke på at de skulle vokse opp på sukkervann. Det var jo ikke akkurat godt. Ja. Nei, så det jo ganske, ganske primitiv forhold da. Ja, da var jo alle ungene reive også. Du så bare ansiktet på dem. Ok. Så det var det første jeg tok tak i, å reise rundt til alle som hadde fått babyer. Ja. Undervise dem om at de kunne kle på dem klær og... De var så redde for at bena skulle bli skjeve og ødelagte, og de skulle fryse og allting. Så jeg måtte si det at når barnet ditt får lov til å være fritt, så får det bevege seg, og så kommer blodsirkulasjonen i gang. Og så lærer de ting ved å få lov å være løse. De kan bruke hendene sine og se på fingrene sine og alt sånt. Mm. Så jeg badet unger og kledde på unger. Ja, for de bandt faktisk... Ja, de var surret helt fast rundt halsen, så du bare løftet bak, så fikk du hele pølsa opp, liksom. Ja, det var helt forferdelig. Mm. Men i dag så er det heldigvis ikke noen, tror jeg, lenger i byen som holder på med det, men oppe i fjellene kan det vel fortsatt være noen. Mm. Ja. Dette er jo veldig primitivt. Jeg må si det noe av det primitiveste jeg har opplevd når jeg har vært ute på landsbygda i Albania. Mm-hmm. Og da se da hvordan folk lever. Det er ganske tøft. Kanskje vi har noen flere bilder her? Vi snakker om trailere med nødhjelp, så er det her Visjon Norge kommer igjen. Gjennom årene har vi sendt en rekke trailere med nødhjelp også til Albania for å støtte Unni Thorsen i hennes arbeid der. Mens vi til stede kommer nok en trailer fra Visjon Norge med nødhjelp til Skåder. Innkjøringen til nødhjelpslager og menighetssenteret som menigheten leier er ganske smal. Så sjåføren blir med på en liten inspeksjon på forhånd. På grunn av trafikken i Skåder ankommer traileren om kvelden. Mange fra menigheten er med på arbeidet med å losse, og det tar noen timer med å få tømt de 90 kubikene med klær som har blitt sendt fra Norge. Bygget som varene blir lagret i er i stort behov av opppussing. Det har spesielt vært en del problemer med taket som har hatt en del lekkasjer. Dessverre har man tidligere opplevd at noe av varene har blitt ødelagt av fukt. Derfor er det viktig at varene raskt blir distribuert, selv om det på lengre sikt er viktig å få på plass en bedre løsning. I tillegg til å sende denne traileren, har lederen for Visjon Norges nødhjelpsarbeid, Jon Egil Stavik, med seg penger til innkjøp av matvarer som skal distribueres til fattige familier. Hvor skal du betale? 167 000! Men du må ta vekk en null, fordi at de bruker det gamle systemet her i butikken. Ja, husk at jeg sier tullinger. Det er bare noe som henger ved fra gammelt da. 17! Kan du telle om det 17? Det altså kvittering bak på en kartong. Varene kjøpes inn lokalt, og Unni leder arbeidet med å pakke varene slik at det blir til velsignelse for noen av de fattigste familiene i området. Ja, her Unni så vi noe av det. Hvor mange nødhjelpstrailere har du tatt imot i løpet av disse årene? For det kom jo mange trailere. Ja, til å begynne med så var det mange. Ja. Da kom det opp til 5 i året. Mm. Men de siste årene så har det vært 1 og 2 trailere. Ja. Mm. Så det har jo blitt noen. Ja. Og det er jo veldig mange familier som har fått hjelp, for vi har jo vært ute i alle fjelllandsbyene også med hjelp til alle familiene som bor der. Og så kjøper dere inn matvarer der nede og gir ut, fordi folk er jo fattige. Ja.
Så ja. Hva har folk I lønning der nede? Ja, så I dag så det jo nesten ingen som har jobb heller. Så I dag det veldig behov for mat. Mm. Det nesten verre I dag på mange måter for de som fattige. For alt har jo blitt så dyrt. Ja. Og jobber finnes nesten ikke. Mm. Og så går de og ser på alt de kan få I butikkene. Så det mange som føler at de nesten har det vanskeligere I dag. Men jeg ser jo det på en litt annen måte, for jeg ser jo hva som bygget opp rundt oss. Mm. Men det hjelper jo ikke så veldig mye for de som fattige, for de Nei. Blir enda fattigere. Mm. Så vi kjøper jo inn alle tørrvarer, da, så de har eller mat for et par måneder I en sånn sekk med tørrvarer ja. Når vi handler inn. Så hvor mye koster det? Det koster, ja, nå det vel over 4000 lekk. Så ja, hvor mye kroner? 100 kroner 1500 lekk. Mm. 1000. 1500 lekk. Ja, 100 kroner. 100 kroner. Sånn cirka. Så da det 400-500 kroner for en sekk, da? Ja, det blitt det nå. Mm. Vi betalte jo cirka 3000 lekk før, og nå vi oppe I over 4. Mm. Og da har folk mat en måned? Ja, I hvert fall. Nå kommer det jo litt an på hvor store familier for det jo enkelte familier som voldsomt store. Ja. Men en gjennomsnittsfamilie burde ha mat 1-2 måneder der I tørrvarer. Mm. Fantastisk. Da vi tilbake her, vet du. Takk for det at du med og støtter det arbeidet som vi holder på med her hele tiden. Og Unni, det jo noen ganger så tenker vi at en sekk klær med brukte klær, det betyr veldig lite. Og det klart for oss så betyr det lite, for det at vi har jo da overflod. Jeg vet ikke hvor mange skjorter jeg har I skapet, men... Jeg har I hvert fall 30-40 skjorter. Nå jeg heldig, kan du si, for jeg får jo skjorter hele tiden gratis av en broder I menigheten her som driver logistikkselskap. Så han kommer hele tiden med skjorter og jakker til meg. Men da tenker jeg liksom på at noen ganger så tenker kanskje ikke vi som lever I den enorme overfloden vi lever I, hva en sekk klær betyr. Men du har jo sett det hvor mye barneklær, for eksempel det jo dyrt, det fantes jo ikke engang I Albania når du hoppet der. Nei, jeg hadde med meg det herfra, jeg. Ja. Så helt til begynt med så var det bare, vi ble kjent for at vi hadde babytøy. Mm. Og bodder, det heter det fortsatt der nede, fordi de lærte dem seg det. Det var veldig kjekke saker. Ja. Så de kom langveis fra og skulle ha bodder hos oss. Mm. Men I dag så kan du jo få kjøpt en del babytøy, men det dyrt for dem. Mm. Og når du ikke har penger til mat, så har du ikke så mye å kjøpe klær for heller. Nei. Men så vil de jo veldig gjerne være med, ikke sant? Det jo likt for alle mennesker. De ønsker å være oppkledd og ordentlig. Ja. Så det kan godt hende at det ser ganske bra ut I gatebildet, og så kommer du hjem der, så har de ingenting. Mm. Men når de får da klær som pene og ordentlige, selvfølgelig, vi kan jo ikke gi ut hva som helst, Nei. Så synes de det gøy. Og de tar imot meg liksom med glede når jeg kommer. Ungene bare flokker seg rundt og synes det kjempeartig å få klær. Ja. Så vi kunne jo prøve å gjøre det til unga våre her hjemme. Ja. Komme med brukte klær. Mm. Ja, nå har det jo blitt populært med brukthandel igjen, og folk kjøper jo brukte klær også. Jeg ble jo ærta på skolen for at jeg gikk I brukte klær. Du gjorde det, ja. Ja, men nå har vi jo luksus, nå har vi jo luksus I Vesten, så nå ødelegger vi jo buksene våre. Altså, ja. Folk går jo med høl I buksene, kan du si, som man kjøper for store penger. Det jeg sier om den moten der, at det et hån mot de fattige. Ja. Så hvis folk kommer med høl I buksa her, så skal jeg ta opp et offer til deg, så skal jeg kjøpe en bukse til deg, liksom for det Jeg synes det var flaut hvis jeg gikk med en lapp eller hadde hørt. Ja, nettopp. Men I dag så jo det en trend. Men
Du kan si det er den trenden, det er jo et hån imot de fattige, de som ingenting har. Men det skal vi ikke komme inn på nå. Men dette her at vi samler inn klær og sender ned til dere, det og sko og alt mellom himmel og jord. Sko er veldig kjærkomment. Jeg vet ikke hvor mange par sko vi har delt ut, altså. Nei. Det er ikke få. Nei. Og det er, de tar imot med åpne armer hele tiden. Ja. Og det kunne vi hatt lassevis av, for at det er jo noe som blir slitt veldig fort også. Da. Der nede er det så dårlige veier, så mye søl og dritt, og de blir stygge fort. Mm. Så det kan vi ta imot nesten ubegrenset av. Ja. Og klær likedan, fordi alle liker å kle seg, og alle synes det er hyggelig å få noe nytt, selv om det er gammelt, for å si det sånn. Ja. Mm. Jo, men det er jo sånn at noen ganger så kjøper jo folk et klesplagg og bruker det en gang, og så ligger det der i skapet. Det hender jo at det kommer med etiketten på. Ja, nettopp også. Så derfor, hvis du ønsker å samle inn klær der du er, ja vel, så gjør det, og så kontakt Visjon Norge og nødhjelpa her. For det at vi pakker og sender trailer hele tiden, ikke bare til Albania, men også andre steder. Nå er vi helt tomme for babytøy, så det tar jeg veldig gjerne imot. Nettopp, så da trenger vi babytøy. Så hvis dere har masse babytøy, så si fra her. Alt av babytøy og utstyr. Nettopp. Da skal vi få et innslag fra Albania igjen. Ja, i dag har traileren fra Moldova eller fra Albania kommet, som vi har ventet på lenge. Og nå begynner vi å lese opp den. Det første vi skal ha inn er en del tannlegeutstyr og forskjellige ting som skal til et medisinsk senter som skal åpnes i Albania. Og når vi er ferdig med det, så er det stort sett klær som vi skal fylle opp med klær og skor og litt andre ting, som barneleker og sånt noe. Ja, nå er vi inne på noe verdifulle fine ting som skal til Albania. Det er tannlegeutstyr, komplett tannlegeutstyr. Det som står her, det som står på den siden her, det er røntgenutstyr. Det er tannlegeutstyr. Og så her har vi forbruksmateriell til tannlegen. Og her har vi så godt som en helt ny tannlegestol som vi har fått. Og nå har vi kjørt ut tre paller med sjampo, to paller med tannkrem, og to paller med annen såpe. Så dette er flotte ting som skal nedover til det senteret, medisinske senteret som skal startes i Albania. Så det vi må gjøre nå, det er også å lese dette ombord på traileren, og så må vi pakke litt sekker imellom, så det står støtt nedover. Ellers er det festet veldig godt alt sammen her, men vi må ha sekkene imellom, for det er lang transport og noen dårlige veier. Så det er det vi har å gjøre nå, så er, som jeg sa i sted, så blir det sekker. Mest sekker med klær ved siden av det vi har her nå. Det blir litt sykler og litt sånn, men det er mest klær som blir lest ombord når vi er ferdige med det som står her nå. Ja, dette var en trailer som vi sendte nedover faktisk i april, Unni. Ja. Og dette med tannhelse i Albania, det er jo noe spesielt for. Når du begynte å dele ut tannkrem der, så visste de ikke hva tannkrem var i Albania. Nei. Hva gjorde de med tannkremen? Ja, de prøvde å smøre den i ansiktet. De tok tannkremen, og så smørte de i ansiktet. Ja, hvordan tannhygiene hadde de da? Altså det er helt elendig, fordi at de gir jo sukker på tåtesmokene til babyene, så de har jo ødelagte tenner når de kommer ut. Nettopp. Og det fortsetter de jo med, for de har i grunn veldig mye søtt i både dessert og mat. Og det er søtsaker hele veien. Mm. Ja. Så det er veldig mange som må skifte ut tennene sine i ung alder. Mhm. Men her, denne tannlegeklinikken som vi har brakt ned til det nå, den har jo vært kanskje så mye som 1 million kroner skulle man kjøpt den. Mm. Nå har jo vi fått den,
sånn sett da, men det kommer jo ikke fram på, kan du si, noen regnskaper hos oss, hverken verdien av tannlegen eller røntgenutstyr eller sånn. Men dette at Esther da, som er pastorkone, hun da gir da tannlege, gratis tannlegebehandling. Og denne nødhjelpa og dette medisinske dere gjør, det skaper jo også en åpenhet da for selvfølgelig evangeliet om Jesus. Ja, det er akkurat det det gjør. På klinikken så har vi også små hefter som ligger der, så når de sitter og venter, så kan de jo sitte og bla i forskjellige ting. Og det kommer jo av forskjellige religioner på klinikken vår. Ja. Og vi har jo vært så heldige å komme i kontakt med en kristen lege. Ja. Så han har jo virkelig hjerte for menneskene, ikke for lommeboka, som de fleste andre har der nede. Du kan jo betale for ting de ikke gjør. De sier de har en sykdom som du ikke har, bare for å tjene penger. Og så sender de deg ut med masse resepter, fordi de er kjent med en som har et apotek, og så tjener han penger. Og det er operasjoner som du betaler for som ikke de har gjort, og operasjoner de gjør som ikke du trenger, liksom. Og det er jo folk blitt kjent med, da, vet du, at det er ikke noe vits i nesten å gå til lege, for det er bare korrupt, og de sier bare ditten og datten. Så da synes jeg det var så fint at vi kunne ha et samarbeid med en som er kristen, og som er villig til å hjelpe de fattige. Om de ikke har penger, så gjør han det gratis for dem. Ja, og det som er greia også, det er jo det at Skåder, du har jo da en stor muslimsk kontingent der i Albania, og du har jo en av Nord-Europas største egentlig moskéer der, som ble bygd av Osama bin Laden, faktisk, som han ga penger til og bygde. Kanskje vi har et klipp fra den moskéen? Skal vi kjøre det? Vi har et klipp av det som vi hadde, så den ligger jo der i Skåder. Men dere har da, hva skal jeg si, friheten til å få forkynne evangeliet der? Ja, det har jo vært tolerert at det er katolikker og muslimer der. Fra tid til annen så har det jo vært noen gnisninger. Ja. Men akkurat der hvor vi har menigheten vår, der er vi jo omkranset av muslimer, og de er ikke noe glad for at vi er der. Nei. Så de prøver å sende folk vekk som kommer til oss og sier at det er ikke noe menighet her, og så videre. Masse som skjer sånn. Men vi har jo klart oss til nå, da. Så det går jo på et vis, men det er ikke alltid like hyggelig. Nei. Og han som vi leirer er heller ikke så stabil, så vi har jo blitt kastet ut noen ganger. Så dere har blitt kastet ut, men dere holder stand. Ja, da, til nå så har vi gjort det, men det hadde jo vært deilig om vi kunne fått lov å være i ro og fred et sted. Så vi kunne sette i gang med barne- og ungdomsarbeid og virkelig få jula i gang som vi ønsker så veldig. Og særlig disse ungdommene som nå er helt nye med Jesus, de må vi prøve å få aktivisert på en måte. Ja. Holde dem i gang. Da har vi noen flere innslag fra Albania her. Det var en veldig tøff situasjon. Det var en veldig vanskelig stund. De var veldig sinte og truet oss med livet og ønsket å brenne oss levende inn i bilen. Men her er vi i et veldig sterkt muslimsk område, og det er veldig lite som skal til før det kan bli skikkelig bråk. Så jeg tror vi stenger med det før de finner på noe annet.
Kåli Poka har en utfordrende oppgave straks han, Unni Thorsen og de andre hjelperne fra menigheten beveger seg utenfor sitt eget gudshus. Hjelpen du gir, den gror, altså den bærer frukt, den bidrar til et mye bedre fremtid. Det muslimske nærværet er sterkt til stede, og man formelig føler å bli beglodd der man beveger seg på landsbygda I gode hensikter. Å drive evangelisk virksomhet og nødhjelp gjør hverdagen spennende, enten man på landsbygda eller blant sigøynerne. Men som sagt, hvis noen føler man trår for nærme, kan det bli bråk, som utenfor romanileiren I Skåder. Vi kom uanmeldt, og da ble det temperatur. Vår reise for å dokumentere nøden I et av Europas fattigste land, Albania, startet egentlig I Roma. Her, I Vatikanstatens universitetsområde, og med Peterskirken I bakgrunnen, underviser filosofen Ardian Endresa. Han en av svært mange albanere som bor og arbeider I et av Albanias naboland. Ardian ikke som hundretusener andre tvunget til landflyktighet. Han ble utdannet ved universitetet og gikk over I å jobbe samme sted. Men han forblir albaner I sitt hjerte og har sine klare meninger om utviklingen av landet siden kommunismen falt for snart 26 år siden. Sfida kryesore e Shqipërisë është çështja e sistemit drejtësisë dhe lufta ndaj varfërisë dhe ignorancës. Kemi nga e kalumja, kemi trashëguar një sistem jo demokratik. Prandaj në këtë çrek shekullit, të gjitha rrëpatjet tona kanë qenë për të ndërtuar një shoqëri dhe një politikë demokratike, gjatë cilën e ne nuk e kemi arritur. Vi fikk innpass hos statsministerens sikkerhetsrådgiver, Sander Leshi. I de samme lokaler den kommunistiske diktatoren Enver Hoxha holdt til I 40 år. Hans betraktninger om flyktninger, terrorfare og ekstremistrekruttering var omfattende og svært interessant. En av hans hovedmål ikke bare å gi nødhjelp til en fattig befolkning, men å forvandle mennesket innenfra. Dhe sigurisht që edhe ndihmat që mund vinë nesër pas nesër janë të nevojshme dhe të mirë pritura. Por këto ndihma nuk zgjidhin problemet e mprehta të varfërisë dhe të pranambetjes. Këto vetëm sa e shtyn dhe problemin nuk mund ta zgjidhim duke u dhënë njerëzve peshkut, një peshkut. Duhet t'u mësojmë atë peshkit. Rådgiverens ord noe pastor Kåli Poka også støtter. Det å knytte nøden opp mot menighetens arbeid og budskap avgjørende. Da blir hjelpen noe mer enn en pose med matvarer I ny og ned. Men vi ønsker først og fremst å jobbe med mennesker slik at de får hjelp, det klart. Men at de forstår at den største hjelpen de kan få, det ikke I det materielle, men det I det åndelige. I Skåder, Albanias tredje største by og hovedsete for Unni Thorsen og Kåli Pokas virksomhet, har det nylig vært valg på ordfører. Og her dama som vant, Voltana Ademi. Hun kjenner godt til menighetens virke og svært positiv til det arbeid som drives. Voltan Ademi muslim og gift med en katolikk. Hun har et hvitt og godt syn på sin gjerning. Based on what we know and what we feel, I think that the Christians during all the years of the Albanian state and before, yes, they had and have an important role for Albania, for improving it and especially for the relation the Albania and especially Skoda has with Europe. Ikke alle har samme syn som ordføreren. Unni Thorsen bor I andre etasje på menighetslokalet, men ingen papirer eller garanti for hvor lenge tilværelsen kan vare. Både hun og alt som bygget opp her kan bli lukket og låst neste dag, om eieren skulle bestemme seg for det. For rundt dette kalde menighetslokalet, med kun betonggulv,
noen varmepumper og vedovner, er det flere virksomheter. Samtlige som driver her er muslimer, og hopper ikke i taket av at menigheten ligger der den ligger. Vi har jo blitt kastet ut fra Titan, da. Men det har gått bra. Med Guds hjelp så har han snudd, og vi har fått lov til å være. Men det har hendt flere ganger at han har sagt at i morgen må dere ut. Liksom. Det er ikke noe lang tid vi har på oss når han setter i gang. Det drives et avgjørende arbeid i Skåder, både åndelig og i forhold til nøden. Men det er knappe ressurser. Som landet for øvrig, trenger også Unni og Kåli mer hjelp for å ha fremdrift i sin viktige gjerning. Sola har ennå ikke gått ned over Skåder. Det er nå denne albanske mannen på 34 år, og som på toppen av alt snakker flytende norsk, skal bringe det evangeliske nærværet i denne byen inn i fremtiden. Ja, Unni Thorsen, det er nok å ta tak i her. Ja, det er helt sikkert. Hvor mange har du bedt med til frelse i løpet av disse årene? Det er en del. Jeg har ikke telt dem, egentlig. Hva? Jeg begynte å skrive det i brevene, men etter hvert så kom jeg ut av det. Ut av tellingen? Men det er jo noen etter hvert, ja. Og nå har jeg begynt med sigøynerne. Mhm. Så nå har jeg bedt med to til frelse der også, mens de gjorde opptak faktisk. Ja. Så det begynner å spire litt der også, da, så det er veldig spennende. Mm. Ja, det som jeg opplevde når jeg var i Albania, det var veldig vanskelig å nå disse menneskene. Mm. I motsetning til andre folkeslag i Østeuropa. Og det hadde vel ved noe at disse albanerne var full av frykt. Fordi at hvis du klagde på brød, så fikk du jo 5 års fengsel. Minst. Ja. Så derfor var det jo en fryktkultur som var bygd opp der. Du vet at de var så underkua, og de fikk ikke lov å si noe som helst. Så til å begynne med, så kikket de på hverandre for å se hva sidemannen gjorde. De kunne jo ikke be. Ja. Jeg ber inni meg, jeg sa dem, for de kunne ikke bruke stemmen sin. Ja. Og sånn er det jo mye enda, den frykten sånn, altså den er ikke god å bli kvitt på et øyeblikk. Mm. Så det merker vi hele tiden, at den eldre generasjonen, den er plaget med frykt fortsatt. Mm. Og faktisk også, for å si Kålis generasjon, da, så er det noe som sitter igjen. Men deres barn igjen, håper jeg, kan bli friere. Mm. Satt i frihet. Ja. Amen. Men du har stort fremtidshopp. Ja. Du vet at Gud sa veldig mye rart til meg før jeg reiste ut. Og jeg ser jo det at det har sakte, men sikkert blitt til. Ja. Helt fantastisk og helt utrolig at det kunne skje. Mm. Med lille meg, som ikke var noe som helst i menneskers øyne. Ja. Det kunne han, den store, mektige Gud, bruke. Ja, det er... Og derfor så kan han bruke hvem som helst. Er ikke det herlig å tenke på, Unni? Det er det jeg tenker på, altså som jeg tenker på alle de nordmenn som da har fått et kall av Gud, og som har gått ut, og det, den største misjonsselskapet som er,
Det er jo ikke de tradisjonelle misjonsselskapene, takk Gud for det. Men jeg tenker på det når jeg har reist i Østeuropa og sånn, så har jeg truffet nordmenn. Mange folk som bare har fått et kall til å reise hit og dit, og, og hva nordmenn har gjort med det er helt ufattelig, og du er jo nettopp et sånt vitnesbyrd, totalt mer eller mindre kassert. Du trodde du skulle dø på grunn av smerter, på grunn av sykdom, og liksom begynte å planlegge din egen begravelse. Og så kommer Jesus, og så blir du herlig frelst, og så får du dette kallet til å reise til Albania. Kan ikke språk eller noen ting, og reise i tro, ikke ha penger engang. Men du dro i tro, og så har Gud gjort det han har gjort. Det er jo bare fantastisk, synes jeg. Ja, han ga meg Jesaja å reise på. Og der står det jo at vi skal dele med dem som ingenting har. Og så tenkte jeg, ja, jeg skulle hjelpe. Hva skulle jeg hjelpe med? Ikke sant? Ja. Og når jeg kom dit ned, så gikk jeg jo på masse husbesøk for å se hvordan folk hadde det. Og det var jo den ene nøden større enn den andre, og alle hadde håpløse øyne. Det fantes ikke tro på fremtiden i det hele tatt. Ja. Og det jeg da fortalte dem om håpet i Jesus, og de fleste var jo muslimer også, og de tok imot det, og neste gang jeg kom, så de at jeg kom hjem og igjen til dem, og fikk da tillit til meg, ikke sant? Og så begynte det å lyse i øynene. Det var jo så stort å få oppleve. Men så synes jeg jo liksom at jeg gjorde så lite, og når jeg kom hjem til folk som hadde det så fælt, så synes jeg det var så rart at jeg ikke gråt. For når jeg satt og så på TV og så alle disse elendige familiene i Romania og forskjellige steder, så gråt jeg jo som bare det. Men så viste Gud meg som en film da, alt jeg hadde vært igjennom, og liksom, hvis du skulle gråte der, hva skulle du fått gjort for dem da? Ja. Og så er det ikke det at du kan hjelpe alle, for det spurte jeg jo også om, liksom, Gud, hva skal jeg gjøre her? Lille meg og alle disse problemene. Men da viste han meg så tydelig at den ene, og det var jo sant. Når du fikk med den ene, så fikk du med den andre, og så gikk det fremover. Ja. Jeg begynte jo menighet hjemme i huset mitt med 5 personer. Så... Og det var et lite hus. Ja. For der bodde jeg. Ja, og når det ble 40 stykker inne der, da var det trangt. Da var det trangt. Så da måtte vi finne noe større. Det dreier seg om nå, det er ikke Ålesund, selv om det bor mange herlige partnere i Ålesund, så er det Albania som det da dreier seg om her. Og Unni, vi har sånn tro på at Guds rike skal gå fram der, og at det dere har gjort, det er så prisverdig, det at dere har inntatt en bastion der. Og jeg tenker på Kåli og Ester også. Jeg mener, de kunne flytte Vesten, de kunne hatt en suksessfull jobb, de kunne tjent mye penger, egentlig, for det er dyktige folk, men de kjenner dette her, hjertet deres brenner da for Albania, og nå har jo han også blitt generalsekretær for da vicepresident da for de evangeliske kristne i hele Albania. Så det er jo så stort, så han, tillitserklæring. Men... Det er jo en tillitserklæring, noe som gir han da en stor da innflytelse. Også. Og det er klart at uten da hjelp utenifra, så hadde ikke det vært mulig, det som det dere gjør. Så det er jo takket være, ja, altså at du tror på Gud. Det er jo, vi har jo ikke hjulpet deg så mye, men du har jo fått hjelp av forskjellig opp gjennom året, og åpent hus i Fredrikstad, ikke minst, som har vært fantastiske og vært en stor støttespiller for deg. Ja. Pluss da selvfølgelig andre venner også. De var jo med fra starten av. Det var jo de som reiste ned der først. Ja.
Så jeg fikk jo hengt meg på. Ja. Men dette her, denne kontinuiteten som da du har holdt på med i alle disse årene, det er jo bare å ta seg hatten for. Så vi er så takknemlige til Gud at vi får lov til å være en del av det arbeidet som du holder på med der, og at vi har fått nå nedover denne tannlegeklinikken og dette røntgenutstyret også, som jeg tror betyr veldig mye også i evangeliseringen. Ja, det er vi veldig takknemlige for. Mm. For når du har litt ålreit utstyr også, så kan du jo hjelpe enda bedre. Ja. For vi hadde jo ikke så enkelt for å få tak i disse. Det koster jo masse penger. Mm. Så det er, alt sammen startet bare i tro. Vi hadde jo ikke noen peiling på hvor det skulle komme fra. Nei. Men Gud hadde det, vet du. Ja, men det er det som jeg sier, altså, at da sitter dere nede i Albania og ber, kjære Gud, vi trenger en tannlegeklinikk. Og så var det, er det Carl og Aud da, våre kjære venner borte i Bergen, ikke sant, som, eller hvem det var, som sporet opp da denne tannlegeklinikken her, ikke sant? Og så får vi da være da en kanal for da denne hjelpen. Det er jo sånn det er. Det er derfor det er så viktig at vi kan stå sammen. Ja. For vi er alle små lemmer på Guds legeme. Det er det vi er. Ja. Det er, jeg pleier å si det, jeg er ingenting, så jeg er bare en kanal som sier Gud, her er jeg. Send meg, ikke sant? Ja, akkurat. Men tenk på alle dem som sitter ute og er kaldt. Ja. Ja. Som ikke får den starten som de burde ha. Nettopp, og vi trenger jo hele tiden flere folk. Nå har vi jo Klara Skoge fra Sotra, hun har jo måttet i seg nå, hun er jo over 90 år, så hun har jo holdt på trofast der borte hele tiden, samlet inn i klær, og vi har jo stadig hentet en trailer der, så nå er hun har måttet i seg. Så da trenger vi stadig nye folk rundt omkring i Norge som kan samle inn klær som vi kan da ta til Albania, og som blir, som jeg sier, det blir omgjort da til sjelers frelse, for det er jo det vi holder på med. Mm. Det er jo folk, Røde Kors og Kirkens Nødhjelp og Norsk Folkehjelp og alle disse organisasjonene, de kan jo nødhjelp, de er jo profesjonelle på disse tingene. Mm. Men vi bruker jo bare denne nødhjelpen som en agn for å høste inn mennesker for Jesus Kristus. Ikke sånn at vi ikke bryr oss om hvordan folk har det på det sosiale menneskelige planen, for det gjør vi. Ja, for at Jesus har jo mening med de fattige. Ja, visst. Men det er klart, skal fattigdommen ta en slutt, så må folk få Jesus, for det er han som er lyset, det er han som skaper rikdom, det er Gud som skaper velstand og framgang i et land som Albania. Ja, det er jo fordi at de har levd i kommunismens mørke, og nå lever de i islams mørke. Ja. Og det er jo det samme mørke. Ja, altså. Og det var derfor jeg også syntes det var så viktig da jeg begynte der nede, at jeg hadde bønn først, og undervisning, og samtale med folk etterpå. Mm. Så de måtte sitte og høre på hva som sto i Guds ord, før de det hele tatt fikk en mulighet til å si at jeg er så fattig, jeg trenger det, og jeg trenger det. For det er bare Gud som kan gjøre forandringer i livene våre. Mm. Ja, for det at vi kan gi dem en sekk klær, men Jesus kan gi dem et nytt liv, så de begynner å tenke andre baner. Ja, det er det som er viktig, at de forstår at de har et håp i han. Ja. Og det er det eneste håpet som kan forandre ting. Mm. Vi kan gi dem en matsekk som varer 2 måneder, og så er den borte. Ja. Mens Gud, han gir noe som varer for bestandig. Amen. Og det er det du er med og støtter her på Visjon Norge. Og vi er så takknemlige for den store Visjon Norge-familien som står på hele tiden under. Ja. Både i det ene og det andre prosjektet. Og nå i mai så har vi da nødhjelp hvor vi har fokus på.
og hvor vi da også snakker spesielt da om Albania. Og derfor så er du med og gjør da forskjellen. Og Gud bruker det som ingenting er. Det er derfor han bruker Unni, det er derfor han bruker meg, det er derfor han bruker Visjon Norge, så lenge vi er villige da til å gå. Og det er det jeg tenker på. Du sa, Gud, jeg er villig, send meg. Jeg er villig til å gå, og så gikk du, og så har du fått lov til å oppleve, hva skal jeg si, eventyr. For det at jeg er garantert, hvis du ikke hadde blitt frelst, og hvis du ikke hadde gått, så hadde du ligget under jorda i dag. Du hadde vært død. Det er oppvist om. Helt sikkert. Mm. Så det er også sunnhet og helse i det å gjøre Guds vilje. Ja, visst. Ja. Jeg holdt jo på der nede. Jeg kunne jo ikke stå og be for folk en gang når jeg begynte der nede. Ja. Så de måtte sette seg ned, for jeg kunne ikke løfte armene og be for det. Ja. Så det er ingen som visste at jeg var dårlig som var der da. Ja. Og jeg synes liksom det tok så lang tid, vet du, hvor blir det av min legedom, ikke sant? For jeg ba for folk som ble friske. Ja, kjære Jesus. Men det var også en dag som var min dag. Ja. Mm. Amen.